I denne filmen skal dere få en innføring i hva behovet for et glutenfritt kosthold skyldes. Vi skal se på hvordan man må tilrettelegge måltider for personer som trenger et glutenfritt kosthold. Personer med cøliaki, glutenintoleranse og dermatitis herpetiformis, de trenger glutenfri kost. Cøliaki betyr at du er allergisk for gluten, mens glutenintoleranse er en samlebetegnelse på forskjellige typer reaksjoner på gluten. Dermatitis herpetiformis er en hudsykdom som skyldes det samme som cøliaki. Gluten er proteiner som du finner i visse melsorter som hvete, rug, bygg og spelt. Ved cøliaki skaper gluten en betennelse i tynntarmslimhinnen, slik at den blir ødelagt og evnen til å ta opp næringsstoffer blir nedsatt. Sykdommen er livslang, og glutenfri kost må følges livet ut. Ved dermatitis herpetiformis må også jodmengden i kosten reduseres. Og ved en nyoppdaget cøliaki oppdager mange at de også ikke tåler laktose i melk. Dette er fordi tarmtottene i tarmslimhinnen er ødelagt. Og det kan være nødvendig å være helt borte fra melk til tarmslimhinnen da er blitt reparert. Målet er å ha et fullverdig kosthold med glutenfrie varer. Når jeg lager en glutenfri middag, holder jeg meg konsekvent unna glutenholdig mel. Det vil si at jeg ikke bruker melsorter som hvete, bygg, rug eller spelt. Havre inneholder i utgangspunktet ikke gluten, men fordi den kan ha vokst i nærheten av de andre kornsortene, eller vært foredlet i samme maskiner, er det kun havre hvor det står glutenfritt på som kan tas i bruk. Det er viktig å lese varedeklarasjonen på alle de matvarer og krydder jeg bruker. På den måten kan jeg være sikker på at maten jeg lager ikke inneholder noen form for gluten. Det er nå påkrevd at matprodusentene merker matvarene om de inneholder gluten. I dag står det biff stroganoff og semulepudding med rød saus på menyen. Det er lurt å bruke rene råvarer da man har best kontroll på hva disse inneholder. Her er råvaren flatbiff som jeg vet ikke inneholder gluten. I biff stroganoff skal vi ha løk, paprika og sopp. Som tilbehør er det blomkålblanding som inneholder blomkål, gulrøtter og erter. Grønnsaker er gode fiberkilder. I et glutenfritt kosthold er det spesielt viktig å få i seg nok grønnsaker, da man har fjernet grove fullkornsprodukter som inneholder mye fiber. En god suppleringskilde for fiber er fiberhusk. Fiberhusk er laget av malte skall fra psylliniumfrø og er dermed glutenfri. Fiberhusk brukes i glutenfritt brød og musli. Når jeg skal lage sausen, bruker jeg maisena eller setex i stedet for hvetemel. Disse melsortene er laget av maismel og er dermed glutenfrie. Andre eksempler på glutenfrie melsorter er potetmel, johannesbrødkjernemel og bokhvete. Det er også viktig når man lager glutenfri mat at man ikke bruker kjøkkenredskaper som har vært i kontakt med glutenholdig mat. Det er for eksempel viktig å ha en egen kniv og skjærefjøl til det glutenfrie brødet. Til dessert i dag skal det egentlig være semulepudding. Dette går ikke til den glutenfrie kosten, siden semule inneholder hvete. Vi lager derfor i stedet en vaniljepudding med rødsaus, fordi denne er glutenfri.